Dirigenter, kjære landsmøte. Aldri før har vi sett behovet for FRP sin politikk i det omfanget som vi gjør nå. For dagens regjering framstår helt handlingslammet i møte med de utfordringene som nå rammer innbyggere og næringsliv i Norge. Når vi tar opp i Stortinget det høye drivstoffavgiften, så svarer Vedum at han følger situasjonen nøye. Så litt senere så følger situasjonen meget tett. Det kunne jo vært direkte komisk det, mens det ikke har vært for at vi faktisk snakker om statsministerens høyre hånd, som faktisk er finansminister i det her landet. For det høye drivstoffprisene skaper enorme utfordringer for næringene i Norge. Skipsfarten, bønderen, lastebilnæringen, anleggsbransjen er noen av de næringene som nå blir rammet ekstra hardt. Og mange av dem går på langsiktige kontrakter, noe som gjør at de ikke har mulighet til å øke inntekten i takt med at utgiftene øker. Likevel så framstår regjeringen helt handlingslammet og helt ut av stand til å gjøre noen ting som helst. Derfor så legger vi nå an til et hav av konkurser om ikke situasjonen bedrer seg. Det regjeringen derimot har greid å gjøre, det å innføre en målrettet skattepakke imot alle dem som forsøker å skape noe i det landet her, spesielt i distriktene. For samtidig som distriktene rammes ekstra hardt av det at transportkostnadene nå er skutt i været, så har det som er den største distriktsnæringen i dag, havbruk, fått et ekstra angrep for bøndene. Regjeringen har greid å innføre en skattepakke som kun rammer de mindre familieeide oppdrettsselskapene langs kysten. Alle de store børsnoterte selskapene som er eid fra utlandet, de slipper unna. Det er kun de som er lokaleid som blir rammet. Bare i min hjemkommune så er det nå flere familier som har bidratt til lokal verdiskapning og trygge arbeidsplasser i mange år, som nå vurderer å selge virksomheter ut av kommunen. Det er på grunn av at de nye skattereglene tar bort lønnsomheten i driften. Det virker på meg som om regjeringen tror at alle enten skal jobbe i stat, fylke, kommun eller i store bedrifter med mange tusen ansatte. Har de glemt at det er denne private bedriften som skaper verdiene og som er med å finansiere det offentlige sløseriet? For meg er det helt uforståelig å føre en sånn politikk. Vi må legge bedre til rettes for små og mellomstore bedrifter, slik at vi kan ha verdiskapning i hele landet og et variert arbeidsmarked. Det er viktig at stortingsgruppen nå holder fokus på de rammevilkårene for små og mellomstore bedrifter, samtidig som vi har infrastruktur i hele landet. For det, kjære landsmøte, det er faktisk distriktspolitikk som verker. Takk.